Hallo folkens, hjertelig velkommen tilbake til en ny matvideo på denne kanalen. I dag så skal jeg lage pretzels, aka saltkringler. Så seriøst, jeg gleder meg skikkelig til å se hvordan resultatet her blir. Til dere som ikke vet hva slags saltkringler det er, så er det altså de her svære som du får kjøpt i Tyskland, eller i hvert fall typisk Tyskland, som du gjerne spiser ved siden av øl. Litt sånn som saltpinner, men bare de her er myke inni. Men ja, vi skal sette i gang, men før vi setter i gang, husk å like matvideoen hvis du liker forsøket mitt, eller hvis du liker matvideoer, eller hvis du generelt bare liker videoen, eller kanskje liker meg. Er det nye du skal føle for deg, så hadde det også betydd veldig mye hvis du valgte å abonnere på den kanalen. Tusen takk på forhånd hvis jeg faktisk velger å gjøre det. Så, ja, saltkringler folkens. Ikke glem forresten å komme med andre forslag til matvideoer. Tar jeg ditt forslag, lime kommentaren under i videoen på matvideoen jeg lager. Så kjør på, hopp ned i kommentarfeltet og kom med masse forslag. Til denne videoen så trenger du egentlig bare bakepulver. Masse bakepulver, sukker og tørrgjær. Du trenger også vann og vanlig salt. Det aller første vi starter med er å ta gjærposen vår og klippe over den. Legg merke til at i denne oppskriften så er det anbefalt å bruke tørrgjær, men det finnes masse forskjellige oppskrifter på saltkringler. Du skal ha så en halv desiliter med sukker ned i samme bolle. Med en pose gjær selvfølgelig, det nevnte jeg jo ikke, men dere så det. Og så er det 2,5 desiliter lunket vann skal oppi her. Rører litt sammen. Tar så plastfolie over bollen. Vi legger så blandingen til si i ca. 5-10 minutter til det begynner å danne små bobler oppi der. Det er småboblen litt. Det neste vi gjør nå er at vi putter den inn der på maskinen vår. Setter i en eldrekrok. Så har vi 6 dl hvetemel her og 1 tsk salt oppi. Så vil vi sette den ned og helle litt og litt om gangen. Når deigen har begynt å samle seg, så setter jeg bare lav hastighet, og sånn skal den elte da i 3-4 minutter. Ja, den her er nydelig. Legger vi den sånn. Nå skal deigen hvile i ca. 20 minutters tid, halvtimes tid. Så da tar vi plastfolie over igjen. Så da lar jeg deigen heves, og så kommer jeg tilbake når den har blitt sånn, ja. Kanskje dobbelt størrelse, vi får se. Sjekk så fin den er nå. Den hever til dobbelt størrelse hvertfall. Legger den på si. Finner frem den hvite skjelen jeg har. Ta først 1 liter med vann oppi. Så tar jeg en halv liter til. Fyller den med 1 dl bakepulver. Slipper bakepulveren ned i her. Setter den over og begynner å koke opp det vannet her. Så skal vi gjøre klar deigen. I mellomtiden har jeg også satt ovnen på 200 varmegrader. Tar deigen, smekker den litt. Da skal vi dele den her i 8 like store biter. Så jeg deler den først over sånn her. Sånn. Hvis man vil være kjempenøye, så kan man ta og veie den også for å få like mye gram da. Så her har vi 8 biter. Da skal det bli 8 store pretzels. Ser jeg at noen av oss er... Noen av de er allerede litt sånn små, så da kan vi bare... Ok, nå skal vi prøve å forme dem. Dette er alltid spennende. Ta en sånn her, og så skal vi bare rulle den ut. Så gjør vi sånn. Så forstod jeg det slik at vi skulle rulle den en gang sånn. Så setter den sånn. Se så søt! Den blir ikke sånn kjempestor egentlig, men... Jeg tror jeg har ganske teke på den nå, at den ser egentlig helt greie ut. Jeg trodde egentlig den var mye større, men det kan jo være at den vokser seg litt større når den stekes. Jeg vet ikke helt. Sånn. En liten sånn rundt og ned sånn. Ta meg her, snurre rundt, og ned. Se, så søte de er! Jeg synes de var kjempesøte. Den er litt morsom. Her har vi det kokende vannet med bakepulver. Og her skal den ligge i ca. 1 minutt. Da slipper vi den ene ned. Nå. Så kan den flyte rundt oppi der.
I mellomtiden så har jeg gjort klart et sånn fat med... Jeg har rett og slett til å legge det over på. Jeg kan... Jeg får vel akkurat plass på hjørnet her. Tar den opp og legger den på bakpapiret. Gjør det samme med neste. Den blir større, virker det som. Det virker som den utvider seg litt grann til der. Et minutt har gått. Opp med den. Tar en ny igjen, og så legger jeg ned i. 4 av de på bakebrett. Det står egentlig at det bare skal være 4-4 om gangen. Nå ser det ut som det vannet skal koke over her snart. Og så vi legger den litt på siden her. Og så, før vi steker dem, vi skal steke dem et øyeblikk, så tar vi på noen sånn salt. Sånn der, sånn flaksalt. Den vil ikke ta så mye på, men jeg gjør det. Samme av det. Sett den inn, så skal den stå i cirka 12 minutter. Ikke peiling på hva som skjedde med de her. Dette er andre fatet. De ligger 1 minutt i vannet de her også, så det virker som det å heve dem gjør dem større. Hey, sjekk hvor søte de er her, da. De første er ferdige nå. De ble litt sånn store. Jeg trodde de kanskje skulle være litt tynnere. Muligens jeg gjorde en feil der, men kanskje ikke så store. Kanskje det skulle vært litt tynnere og sånne ting. Men jeg er fornøyd med dem, sånn utseendemessig. Se. Mye større enn de her. De har ligget hevet seg, så jeg vil anbefale dere å heve dem litt ekstra etter dere har formet dem. Blir det for mye salt sånn som de her, er alt for mye salt garantert, så får du bare tørre det av. Nå skal de få lov til å hvile litt til, og så skal jeg ta og smake på dem hvert øyeblikk. Nå tenkte jeg at jeg bare skulle smake på en av kringlene, mens den sånn er halvveis varm og halvveis kald. De skal jo helst bli helt kalde, for det skal egentlig være litt crispy. Nå har jeg satt forresten på oppvaskmaskinen, så beklager det hvis den plager det veldig mye. Men da er det slutten på video, så tenkte jeg greit. Det er jo veldig sånn brødaktig det her. Oi, det var sjukt digg. Litt mye salt på, så ikke ta så mye salt på. Jeg vet ikke hva jeg tenkte på, jeg bare helt over. Oi, men det var superdig. Dritig. Så seriøst, liksom. Den er litt søt. Veldig salt. Veldig god. Aldri smakt originalet før. Så jeg vet ikke helt hvordan det skal smake, men jeg gir den her seriøst en ternekast 5, altså. Ekstremt god. Skjønner at de her passer veldig godt med øl ved siden. Tror jeg vil lage det. Jeg sier bare tusen hjertelig takk for at du så på. Nå skal jeg koste meg med kringla. Og så er det natta. Ok, folkens. Vi snakker snart i en annen video, men ikke alt for lenge. Ha det godt.